Hei og velkommen til en ny uke på Rikstoto direkte. Glamour, fest, flotte hatter og fri flyt av champagne, ja, det bare noen av ingrediensene når Øvrevoll inviterer til årets store galoppfest. 2013-utgaven, det var intet unntak, og når man i tillegg var velsignet med nydelig sommervær, var det lite å utsette på rammen til arrangementet. Av både to- og firebente stjerner som var på plass på Øvrevoll, så har vel neppe noen vært mer tiljublet enn ABBA-stjernen Benny Andersson. Og Benny, som hesteier, fikk også sin del av rampelyset søndag. I Marit Sveås minneløp tok han like godt hjem en dobbelt seier, vant gjorde 20-oddseren Burling, som bidro til at ingen spillere klarte seks rette. Nummer to i løpet ble Beatrice Aurore, som også eies av Andersson. Favoritten, Toos Pride, som lenge ledet løpet, ga seg da 150 meter gjensto. Og i norsk derby ble det favorittseier for Probably. Hesten som eies av Randi Nilsen var den eneste favoritten som innfridde i V64-spillet. Dette var for øvrig trener Rune Haugens andre derby-seier. Han vant også løpet i 2004. Hva gjelder Haugen, så skal det også nevnes at Giant Sandman vant et gruppe 2-løp tidligere søndag. For øvrig var det en svært vrien dag, som nevnt, for spillerne 3 åttende valg og 1 tiende valg her i form av tusen takk i den tredje avdelingen. Gjorde altså si til at det var ingen som klarte 6 rette, mens 5 rette ga en utbetaling på hele 17 000. Så skal det selvfølgelig også handle om trav. Det var Drammen som kunne by på lørdagens V75-omgang, blant annet med DNTs femårsløp. Men la oss først påpeke, det ble tidlig vrien for spillerne også her. Kusk Frode Hamre satte en kjempeoverraskelse med 11. valget Urd i den andre avdelingen. Hesten som for øvrig trenes av Lars Jørn Aas. Så var det klart for hoppavdelingen av DNTs femårsløp. Øystein Tjomsland hadde ikke voldsomt tro på fjerdevalget en Jervsø Kristina på forhånd, men det ble like fullt kusk og trenerseier for Tjomsland og eier Gustav Larsen, som kunne innkassere 250 000 for den seieren. I åpen klasse trodde mange at Øystein Tjomsland ville ta en ny seier med Teknodin, men det var knyttet stor spenning til startsiden, som vi ser her. Ville Teknodin holde hovedopponenten Gyllenbalder på utsiden? Det klarte han altså ikke, og dermed steg seiersjansene betraktelig for hesten som kjøres av Kai Johansen. Han ville selvfølgelig aldri slippe føringen. Det var flere angrep underveis fra Teknodin som trykket til. Her ser vi Øystein Tjomsland en av gangene hvor han prøver å ta seg forbi Gyldenbalder, men klarte ikke det, og når de omsider kom inn på oppløpet, ja, da var kreftene slutt selv for Teknodin og Kai Johansen, og Gyldenbalder kunne kjøre unna, og 500 000 gikk til Gyldenbalder og hans eiere, Arnstein Tungvåg, kjent fra dansebandet, og Bent Olav Vigdal. Det var for øvrig punkt 1 som satte punktum for V75, også det med Kai Johansen i vogna. Dagens dobbel, en dobbel Johansen. Spillerne som klarte 7 rette kunne innkassere drøye 71 000 kroner. Det var noen av høydepunktene fra en riktig flott trav- og galopphelg. Ha en fortsatt fin uke sammen med oss på Rikstoto direkte.